President, jeg er glad for at vi i dag får avklart noen grunnleggende ting. Det ene er at norske kommuner kan i utgangspunktet stå fritt til å overdra kommunale eiendommer til en barnehagevirksomhet som er drevet av private. Og at den eventuelle gevinsten av det vil heller ikke utgjøre statsstøtte, som da er ulovlig. Med andre ord, grunnlaget for mye av dette godtforslaget er ikke til stede. Men så må jeg si at jeg blir litt overrasket over fremstillingen av velferdstjenestutvalget. For det en ting som var tydelig når man la frem den, var jo at den står jo stikk i strid. Mange av de påstandene som har kommet fra mange av partiene i denne salen over lengre tid. Og forslagene deres er ikke nærheten av de forslagene som har kommet blant annet fra Rødt, SV og delvis også Arbeiderpartiet de siste årene. Det er helt riktig at kommuner, når de hadde barnehageforliket, bygde opp kapasiteten kraftig, og at noen kommuner valgte å gi billigere tomter og lån fra Husbanken til disse aktørene. Når de da, veldig mange år senere, selger disse barnehagene og tomtene videre, så er det en del som har fått gevinst fra det. Og det, som velferdstjenesteutvalgets leder sa, det kan godt være hvis man gikk tilbake til den tiden, at de som stod bak barnehageforliket ville vært gjort noe annerledes enn man gjorde. Men når det er sagt, så er det ingenting som tilsier at det i dag er veldig lukrativt å drive private barnehager, eller at det drives eiendomsspekulasjon, som representanten Tvedt Solberg kom med. Snarere tvert imot, private barnehager får ikke en krone mer i tilskudd i drift enn de kommunale. Vi stiller krav til antall ansatte og pedagoger. De aller, aller fleste har tariffestet pensjon og lønn, og det er derfor også veldig mange går med underskudd. Det er med andre ord ingenting som tilsier at man her trenger å stramme inn på en slik måte at du egentlig setter kroken i døren på veldig mange private barnehager som barna er fornøyd med. Og jeg synes det er interessant at dette er aspekter av velferdstjenestutvalgets rapport som man ikke nevner. I motsetning til hva som har blitt påstått, finner ikke utvalget at private aktører som bidrar i velferden har superprofitt. Utvalget kan heller ikke konkludere med at ansatte har dårligere lønns- og arbeidsvilkår enn hos offentlige i samme sektor. Det viktigste for oss i Høyre er at eldre, foreldre og barn som bruker velferdstjenester generelt er fornøyd, at kvaliteten er god og at det offentlige tar regningen, ikke hvem som leverer tjenestene. Samtidig er vi opptatt av å stille krav om at private aktører har åpenhet om økonomi og eierskap, god kvalitet og gode arbeidsvilkår. Og derfor så er det interessant at velferdstjenestutvalget har kommet med flere forslag, også i barnehagesektoren, om hvordan man kan sikre en sånn åpenhet, og jeg er derfor glad for at det er på høring nå. Et av forslagene og et av tiltakene har vi allerede innført, nemlig et nasjonalt økonomisk tilsyn. Men å stille krav er ikke det samme som å forby private aktører å lage gode velferdstjenester, eller å forby dem å kunne gå noe med overskudd etter at de har risikert egne penger, og også risikere å gå med underskudd. Jeg vil si at Norges velferdssamfunn er bygget på et godt samarbeid med private og offentlige aktører, og barnehagesektoren er et veldig godt eksempel på det.